Enda en ny vlogg. Dette er den siste dagen i vlogweeken min. Som vil si at det er søndag. Og ja, det er søndag, så det er egentlig ikke så mye å gjøre. Jeg er fortsatt syk. Det hører kanskje. Altså, jeg er helt tett i ørene, så jeg vet egentlig ikke hvordan det høres ut selv. Så nå skal jeg spise noe frokost. Jeg sov ut lenge i dag. Og jeg må en tur på butikken etterpå, for jeg må kjøpe noe lunsj til skolen i morgen. Da er det foredrag som vanlig. Det er på grunn av det prosjektet som vi driver med nå. Vanligvis så har vi ikke sånne ting. Da pleier vi bare å sy og tegne og holde på med våre kreative ting. Men nå som vi har et sånt annet prosjekt, så er det bare masse foredrag hele tiden som er dritkjedelig. Unnskyld meg. Så ja, jeg skal spise nå, og så skal jeg ta med pysjen og kle på meg vanlige klær. Og så rydde og vaske litt i dag da. Jeg sa i går at jeg skulle rydde ferdig leiligheten. Det gjorde jeg ikke. Og så må jeg vaske den pysjen her og sengetøy og litt sånn forskjellig. Så ha litt å gjøre da. Nå sitter jeg og ser på film, og jeg ser på Just Go With It med han der Adam Sandler og hva heter hun igjen? Hun er, jeg vet ikke hvor jeg peker den. Og så har jeg litt iskrem her som jeg har tatt fram fra fryseren. Ben & Jerry selvfølgelig, dette her er min favoritt. Blondie Brownie Car. Og jeg vet egentlig ikke om det hjelper å spise noe kaldt, siden jeg er så forkjølet, eller om det er dårlig for halsen. I don't know, men det er godt, og jeg slapper av. Og jeg er syk. Det hører dere sikkert. Så jeg vet ærlig at ikke om jeg har vlogget nok i dag, sånn, i det hele tatt. Tror jeg har vlogget nesten ingenting. I don't know. Husker ikke. Same shit. Nei, ikke helt samme. Men nå så varmer jeg opp mat, og jeg sitter og skriver en bok, fordi det er sånt jeg gjør. Og hører på musikk. Så nå hører jeg på Slow Down. Og så skriver jeg boka her. Så ja, bøker er noe jeg faktisk pleier å skrive veldig ofte. Men jeg har aldri blitt ferdig med en bok før. Men den jeg skriver nå har jeg veldig lyst til å bli ferdig med. Den tror jeg blir bedre enn de andre. Litt morsom og... ja, jeg skal egentlig ikke si noe som helst om den. Det får være hemmelig til nå. Så ja, jeg bare sitter og skriver her litt og slapper av til... god musikk, god mat, frem til jeg skal legge meg, som ikke er sånn super lenge til, så ja, jeg bare fortsetter med det. Det er altså meg på en søndag, skriver bok, spiser rester og drikker vin. Så nå har jeg satt meg i senga, og jeg skulle egentlig også glad for å legge meg nå, men så kom jeg på at siste episoden, tror jeg det er, av Modus, har kommet ut nå, og Modus er en svensk krimserie som går på TV2. Så ja, da ser jeg på TV2 Sumo. Denne episoden kommer egentlig ikke ut før neste søndag, liksom på TV. Men ja, siden jeg betaler for det, så får jeg sett det en uke før, og den anbefales hvis dere er gamle nok. Fordi det er en sånn krimserie med mord og mye sånn sprø greier, bare så dere vet det. Men jeg er veldig glad i å se sånn krim egentlig, bare ikke de er alt for nifse. Fordi jeg har alltid sett på krim med foreldrene mine. Og den krimen her startet jeg å se sammen med faren min, men siden jeg obviously ikke er hjemme hos foreldrene mine og er alene, så må jeg se serien alene. Men ja, jeg skal se den nå, og så skal jeg legge meg til å sove. Og så er egentlig vlog week over. Ja, jeg kan sikkert ha det flere ganger. Hvis dere vil at jeg skal ha vlog week flere ganger, så kommenter det under. Og gjerne gi denne videoen her en tommel opp om dere ønsker det, og tommel opp for vlog og vlog week. Tommel opp om dere likte at jeg hadde hele denne uka her. Og så ses vi ganske snart igjen i kanskje noen mer normale videoer fremover. Eller normale. Ha noen mer sånn ordentlige videoer som Q&A og så videre kommer nå snart. Så be prepared. Så ses vi ganske snart igjen. Ha det bra!